Personer med kols er ofte i dårlig form, og når vi driver lungerehabilitering, så åpner jeg ofte med å provosere og si at grunnen til at du er tungpusten under anstrengelse, er ikke fordi du har kols, men fordi du er i dårlig form. En med kols som blir tungpusten under anstrengelse sier kanskje ganske fort, «Åh, det er kols», og setter seg litt i sofaen. Mens hvis en som ikke har kols blir tung i pusten under anstrengelse, så sier han kanskje, «Åh, jeg er i dårlig form, jeg må begynne å trene». Pasienten med kols er altså i dårlig form, og jeg ønsker å provosere på det de kan gjøre noe med, på den friske delen av kroppen. Og det vi ofte opplever ved lungerehabilitering er at de aller fleste blir betydelig bedre form under rehabiliteringen, og dette er ofte en stor opplevelse for dem. Jeg ble skikkelig irritert og oppgitt. Jeg vet jo at jeg er i dårlig form. Men tenk at det ikke er farlig å trene, og at jeg faktisk kan bli bedre i pusten. Han sa at han har tro på at jeg kan klare det. Det motiverer meg. I et helsefremmende perspektiv ser vi muligheter mer enn begrensninger.